Landsmøte, dirigenter. Vi trenger absolutt et tillitsløft. Vi har fått et regime der offentlige ansatte får fylt hverdagen med rapportering, tilsyn og kontroll. Frykten for å gjøre feil er større enn ønsket om å hjelpe. Fagfolkene våre bruker mer tid på rapportering enn på å levere tjenester til innbyggere. Som ordfører opplever jeg dette hver dag. Mye av byråkrati og kontroll starter sentralt, og sentralmakten er ansvarlig for mange krav som gjør kommunal sektor mer tungrodd. Vi må derfor sørge for tiltak som kan gjøre hverdagen enklere, både for kommunalt ansatte, innbyggere og næringsliv. Alle reformer viser seg å føre til mer byråkrati. Ansatte i direktoratet øker, mens kommunene tappes. Kommunereformer fører til færre kommunestyrerepresentanter og større avstand mellom innbyggere og lokalpolitikere. Dette betyr igjen at kommunene blir mer administrasjonsstyrt. Det er ikke tvil om at et byråkratisk system som står nærmere den befolkningen det er ment å representere og jobbe for, fører til at den enkelte stemme i større grad blir hørt og tatt hensyn til. For å få til dette så er vi helt avhengig av en tydelig desentraliseringspolitikk. Og vi er avhengig av å få et velfungerende lokaldemokrati for å på best mulig vis kunne tilfredsstille de behovene lokalbefolkningen har. Høyresiden argumenterer ofte at det er demokratisk å tenke ressursbesparende på hva det offentlige midler brukes på. Problemet er bare at dette argumentet ofte brukes som et påskudd for å sentralisere alle offentlige tjenester som finnes, samtidig som det går utover den demokratiske innflytelsen lokalbefolkningen har over de tjenestene de trenger. Sentralisering av rehabilitering og føde er et godt eksempel på dette. Derfor er jo helseforetaksmodellen en dårlig måte å organisere på og må avvikles. Det argumenteres for større fagmiljø, men ingen snakker om ulempene med store og lukka fagmiljø, og hvilke konsekvenser det har for de desentraliserte tjenestene, og hvor stort er stort nok. Et større og mer sentralisert byråkrati fører ikke til mer tidsoverskudd og mer helhetlig arbeid blant de ansatte, tvert imot. Som partilederen vår sa i går, store system gjør mennesker små. Økt byråkratisering fører til økte forskjeller. Derfor er jeg veldig glad for dette arbeidet som Anne Beathe har lagt frem i dag. Vi må sørge for at vi kommer i regjering og får gjennomføre dette tillitsløftet. Inntil da får vi politikere jobbe videre med våre kommuner sammen med tillitsvalgte og ansatte. Takk. Takk skal du ha.